Velkommen til et nytt forum i dag. Vi skal ta for oss situasjonen slik den presenteres i media. Og jeg har med meg Finn Jarle Sele som vanlig. Velkommen skal du være. Jeg tenkte at vi skulle begynne med Norge i dag, avisen din i dag. Og første sida der, den må jeg lese, for den er jo ganske viktig. Det er leder i Internasjonal kristne ambassade sin leder Dag Øyvind Juliussen som sier anerkjenn Israels hovedstad Jerusalem. Da skulle man jo tro at en hadde gjort for lenge siden, men jeg skal lese det som står her. At nasjonenes ambassader i dag er plassert i Tel Aviv og ikke i Jerusalem er et knefall for det arabiske fiendskapet mot Israel. Under trusselen om oljeembargo flyttet 13 ambassader fra Jerusalem til Tel Aviv i 1980. De andre ambassadene var allerede lokalisert i kystbyen. Den internasjonale praksisen er at ambassader er lokalisert i de respektive lands hovedstader. Når dette fravikes i Israel, er det et uttrykk for at landet blir behandlet etter andre krav og regler. Dette må man ta et oppgjør med, sier Dag Øyvind Juliussen. Og han samler altså folket til et folkemøte i Imi-kirken i Stavanger i denne helga. Så hva har du til å si til dette her? Det er jo egentlig veldig urimelig at den norske ambassaden til de forskjellige land er i landets hovedstad, og jeg har vært i mange av disse ambassadene, og de har en nydelig adresse i de fleste av landene sine hovedstader, bortsett fra Israel. Der er han plutselig i Tel Aviv og ikke i Jerusalem. Hva er forklaringen? Ja, det er ingen god forklaring. Og derfor trussel. Trussel er forklaring. Hvordan tenker du? Jo, det var jo de arabiske landene som krevde at man skulle flytte vekk fra Jerusalem. Ja, det er en absolutt årsak til at det er så det. Ved hjelp av oljevåpene så truet de alle europeiske land til å flytte ambassadene sine i 1980 fra Jerusalem til Tel Aviv. Altså ut av landets hovedstad. Det er jo klart at vi bergensere ville være glad for at hovedstaden lå i Bergen. Og det har jo en bakgrunn. Den var jo hovedstad like til 1200-tallet. Men Tel Aviv har aldri vært hovedstad i Israel. Men i 3000 år, alle som leser Bibel vet at gjennom de 2000 år som Bibel omspenner, så er Jerusalem Israels hovedstad. Og gjennom de 2000 år som gikk etter det, så har alle folkeslag visst at jøder og Jerusalem, det er så å si det samme. Og Mekka, det er arabernes hovedsete, og Jerusalem er jødenes hovedsete. Men her er enda en merkverdighet som opptrer her. Og det er at norske utenriksministre, den dag i dag, alle de siste utenriksministrene, vi kan bare gå bakover i rekken, jeg kommer på navnet i følgende rekkefølge, Børge Brende, Jonas Gahr Støre. Det er gode gutter alt sammen. Vi kan gå enda lenger bakover, og det er gode gutter alt sammen. Men de sier at for at Israel skal få ha en hovedstad i Jerusalem, sin hovedstad, som var hovedstad for jødene lenge før London ble hovedstad for engelskmenn, lenge før Paris ble hovedstad for franskmenn, lenge før Oslo ble hovedstad for nordmenn. En av den første hovedstad som er definitivt knyttet til ett folk, nemlig jødene. Så til tross for dette så sier de det at jødene må dele denne hovedstaden. Og palestinaraberne må ha halve Jerusalem som en hovedstad de også, i en såkalt tostatsløsning. Og derfor vil ikke Norge ha. De skal først dele byen, Israels hovedstad, før de er villige til å ha sin ambassade i landets hovedstad overhodet. Derimot har palestinaraberne, de har fått et kontor og en liten hovedstad av Norge i Jerusalem. Ja. Nå er det sånn å si at Dag Øyvind Juliussen, han er da altså direktør for International Christian Embassy of Jerusalem, altså en kristne ambassade i Jerusalem, som et resultat, eller som et mottrekk for det som skjedde i 1980, så opprettet
den kristne kirke, en ambassade i Jerusalem, og den er der fremdeles, og den kan man ta lærdom om. Men jeg må spørre deg en ting, for dette, Norge er jo ikke så viktig. Vi burde gjøre det seg rett, men Norge er jo ikke så viktig. Men det er jo Amerika. Og nå hører jeg jo i Amerika, så er det mange av presidentkandidaterne, eller de som er på konservativ side i alle fall, de vil flytte ambassaden og si det veldig klart. De har sagt det før, men nå sier de det veldig klart. Tror du at det er et håp om at noe vil skje med rettferdighet for Israel i sånn måte? Ja, vi har en hel side her i denne avisen fra et ord fra Jerusalem. En utmerket avis, som har samme redaktør som Norge i dag. Og der er dette gjennomgått. Hillary Clinton, for å ta henne som de fleste heier på her i Norge, i medien i hvert fall. Vi gjør jo ikke det på grunn av abortsaken og ekteskapsspørsmålet og en del andre saker. Men hun sa i sin tid at et udelelig Jerusalem skulle være Israels hovedstad. Hun har sagt det to ganger. Senest når hun ble senator fra New York, det er jo fullt av jøder, og det var riktig viktig å bli valgt med den riktige begrunnelsen, så heia Hillary, stå fast på det. Men hun har egentlig lovet dette, om hun blir valgt denne gangen. Men det interessante er at de to andre som er aktuelle nå, de har også lovet det samme. Ted Cruz, han har garantert det gang på gang. Han er jo vår kandidat. Han skal gjøre det med en gang. Det som en frelsesarméoffiser sa til oss, be om at Ted Cruz vinner, sa han. Og det har vi gjort siden det. Og han kan vinne dette valget fortsatt. Men favoritten på republikansk side, Hillary er jo på demokratenes side, det er jo Donald Trump. Og han har lovet det samme. Som ett år fra nå av, hvis de holder hva de lover, så skal verdens største og viktigste og mektigste nasjon, og den som betaler alle utgiftene i NATO, flytte sin ambassade til Jerusalem. Hva vil Børge Brende gjøre da? Så Høyre må nå gjøre seg klar for å flytte ambassaden. De kan ikke bli liggende i bakevje. De må følge Amerika. Og jeg husker at når undertegnet foreslo dette her på Stortinget sammen med noen andre, og vi vant ikke fram, så husker jeg at vår ambassadør i Jerusalem... Men du var først å foreslå det. Ja, det var først. Vi må ære den som æres bør. Men da husker jeg at vår ambassadør til Israel, han sa at ja, men de kan i alle fall kjøpe tomt. Han ville at de skulle kjøpe tomt det der. Og Amerika har allerede kjøpt tomt i Jerusalem, så det ligger en klar tomt i Jerusalem til denne ambassaden. Det gikk sånn til at Rikard Østermann, vår stjernejournalist i Jerusalem, han inviterte ambassadøren på besøk i sin leilighet i Jerusalem, og så fikk Finn Jarle Sele og Anita Appeltun Sele, vi ble også invitert, og der sa han det. Vi skulle bare kjøpe tomt, sa ambassadøren. Ja, og det var for det. Det han de mente der var at tomteprisene steg ut. Han har helt rett. Det er femdoblet siden den gang. Så hvis det ikke Børge kjøper noe, så blir dette enda dyrere. Det kan han gjøre uten å spørre Stortinget, så dette har flert. Ja, det var poenget til ambassadøren også. Det er mye en utenriksminister kan gjøre uten å spørre noe. Men hvorfor er dette her viktig? Det er viktig fordi at det anerkjenner at Jerusalem er Israels evige hovedstad, og det er å sette ned et merke som ikke kan flyttes av noen forhandlinger, og der skulle ellers bare mangle. Men du, her er noe veldig interessant i et avis som vi kanskje aldri har tatt opp før. Det er Karmel Nytt. Ja, Karmel Israels Nytt. Det er vidunderlig blad. Du sover jo lenger enn meg, så jeg stod opp i 7-6-tiden. Og da satt jeg og leste Karmelnytt, og da kom jeg over et land som er enig med Norge i dag i alt vi skriver om Israel. Ja, det som jeg hadde tenkt opp på, og det kan hende at det er det, er at PLO bør droppe statsambisjoner. Og da sier altså Dubais sikkerhetssjef, generalløytnant Dahi Khalafan. Det er ikke sikkert at det var uttalt helt riktig. Han er helt sikkert fornøyd. Ja, han er sikkert fornøyd, ja. Og han sier altså at palestinaraberne bør droppe sine ambisjoner om egen stat og heller inngå en federal stat med Israel. Han sier også at en uavhengig palestinsk arabisk stat ville føre til enda en havarert arabisk stat. Det er rart å få støtte for sine synspunkter fra Dubai. Vi har skrevet om igjen og om igjen og om igjen uten at den venstre radikale presse bryr seg med
å sjekke den store utviklingsstudien som er gjort over land og stater i verden. Og uhjelp som bare er bortkastet, og uhjelp som virker. Og i denne utviklingsstudien fra mitt Massachusetts for Institute of Technology, av Darren Acemoglu og de fremste forskerteamene i verden, så har de gått inn på dette og så har de sett på hva som gjør at stater havarerer. Og det er når du oppretter stater ut av luften, uten at det er bygget institusjoner, institusjoner og institusjoner. Ja, så, demokratiske institusjoner. Du bare postulerer en stat uten opposisjon, uten partier, uten fagforeninger, uten institusjoner av noe slag. De havarerer alltid. Utifra studiene som er gjort, så vet vi at det forslaget Sverige har gått inn for eksempel, på en palestinarabisk stat, det blir en havarert stat. Og det har Norge i dag skrevet om igjen og om igjen. Ikke utsett palestinaraberne for mer undertrykkelse, for det vil bli et diktatur til totalitært regime uten religionsfrihet, der all opposisjon knebles av Hamas, som er mest sannsynlig for flertallet. Og i tillegg vil det ikke utvikle seg. Det er det verste du kan gjøre mot palestinaraberne. Det er en havarert stat. Ja, alle kvinner blir for eksempel parkert. I dag har de en viss frihet, og de... Og det som vi vet også er jo at en stor del av palestinaraberne ville elske en slik løsning på situasjonen, at de var en del av Israel, at de hadde fred med Israel, at de hadde de økonomiske og velferdsmessige ordningene som en har i Vesten. Ja. Palestinaraberne er jo veldig undertrykt, så det er ikke alltid du får vite deres meninger. Men når de meningsmålingene vi har er interessante. Mm. En av de er sitert av professor Efraim Karsh ved London School Of Economic. King's College i London. Ja. En del av Cambridge og Oxford-systemet. Verdensledende på forskning. Og der rangerer palestinaraberne hvilket demokrati de setter, mener er mest verdifullt. Israel er på toppen, USA er litt nede i rekken, og PA-staten er helt på bunnen. Ja, og der sier alt. Det er deres oppfatning. Ja. Og sånn har det også når undertegnet har vært i Israel. Jeg har møtt palestinarabere, både journalister og kunstnere og menneskerettsforkjempere, og alle sier det samme, at vi... Altså, våre despotiske ledere er egentlig rett inn i en mørk tunnel. Vi ønsker det ikke, vi vil det ikke, men vi får ikke lov til å si det. Vi blir et hode kortere hvis vi sier sannheten. Derfor ønsker vi at dere som er frie skal si hva som er sannheten. Nettopp. Så vi bør bry oss om palestinaraberne når utenriksledelsen ikke skjønner hva de ønsker, og vil lage en totalitær stat som de ikke vil ha, fordi noen som støtt frem av terror har overtatt statsstyrelsen. Men vi må gå videre, for nå har vi snakket om Israel i flere minutter. Det er den viktigste saken. Det er den viktigste saken, men det gjenspeiler ikke det avisen har snakket om akkurat. Det er bare noen aviser som snakker sånn, og det er viktig. Det er også viktig å fastslå. Ja, men Bergens Tidende, de skriver at 7 av 10 har kun minstelønn. Hva er minstelønn i Norge? Er det vesentlig? Her står det hotellstreik. Hotell- og restaurantbransjen er lavest lønt i Norge. Kokker som har 4 års fagutdannelse har en startlønn på 26 000 i måneden. Man kan egentlig ikke leve av en slik lønn i Norge, sier Detjabat Hishani. Han er også utlending, han også. Han er leder av Hordaland Hotell- og Restaurantarbeiderforening. Ja, 26 000 er jo ikke så verst, da, synes jeg. Hishani er en viktig person og leder av dette hotellforbundet. Men du skjønner, 26 000, det er en meget god lønn i Sverige, en meget god lønn i Tyskland og alle europeiske land. Hvis de ikke kan leve av det i Norge, så er det noe i veien med andre ting i Norge. Mm. Og det er at de varene folk skal kjøpe og tjenestene de skal ha, er blitt for dyre. Sånn at en god lønn i Europa ikke er brukbar i Norge. Da må vi se på hva er det som gjør dyrtid i Norge og gjør at en vanlig familie ikke klarer utgiftene sine på en god europeisk lønn. Men venstresiden har jo alltid sagt at vi må kjempe imot dyrtid. Hvem er det som lager dyrtid i Norge?
Ja, det må politikerne nå gå inn og analysere. De må analysere litt mer, for det er ikke noe løsning, bare å heve lønn enda mer. For da konkurrerer vi jo Norge ut av alle markeder på varer og tjenester, og så har Norge mindre inntekter, og lønningene går ned. Det var jo nå valutakrisen som redde oss ved at utlendingene devaluerte lønningene våre med 30-40% ved å sette ned kronekursen. Så nå selger vi fisk så bare det til utlandet, og turistene som ikke kom til det dyre Norge, de syns nå det går an å reise hit. Men sånn kan vi ikke... Det var en valutamessig devaluering som gjorde. Ja, sånn kan vi ikke gjøre det. Vi må se hva har gjort at en med en topp europeisk arbeiderlønn ikke kan leve i Norge. Og da må vi se på hva vi gjør. Hvorfor legger vi staten 80% på strømmen? Hvorfor har vi verdens høyeste bompenger i Bergen? Altså, la det bli mulig for vanlige folk å klare seg på en vanlig lønn. Og da må vi se på overregulering og overbyråkratisering. Og så må vi redusere det kraftig som redaktøren av The Economist foreslår for europeiske land. Men dette, ja, og der fører jo da igjen til at det har vært mindre avgifter, og kanskje skatter òg, men iallfall avgifter på ting. Ja. Avgifter på strøm, avgifter på alt som du holder på med, bil, bensin. Ja, dette er jo en vanlig familie i Hordaland, eller Bergen. Og da må vi se på hvordan er dagen deres. Hva slags avgifter får de i løpet av en dag? Og da kan ikke du lesse på å gjøre dyr strøm, dyre bompenger, dyr bil. Dyre tomter. Dyre tomter. Dyre byggetomter. Og dyre tomter får du når du ikke legger ut nok tomter, sånn at prisen faller. Altså, de sier nei til utleggelse av 1000 nye tomter rundt omkring i Bergensdistriktet. Altså, hvis de endrer dette, så faller prisene på varene, og da sier Hijani og Hotellarbeiderforbundet, nå er det godt å leve i Norge, nå er ikke det dyrtid lenger. Jeg kan klare meg på lønna mi. Og det gjelder enda mer minstepensjonistene, for de har bare halve lønnen. Ja, for 26.000, altså, hvilken minstepensjonist har da? Og de har akkurat halve lønnen hans. Ja. Hvordan skal de klare seg? Ja, hvordan skal de klare seg? Dette er egentlig et viktig sak, men det nytter ikke at det bare øker lønningene. Man må minske kostnadene og gjøre Norge rimeligere til å bo og leve i for alle. Bort med byråkrati og regler, og så urimelig høye utgifter på ting som de fattige må bruke. Ja. Da sier vi takk for at du så på Forum i dag. Og så får du spikerskåne. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen. Og menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Kan det bli vekkelse i Norge? Det er spørsmålet vårt i denne gangen. Kan det bli vekkelse i Norge? En landsvekkelse. En vekkelse fra sør til nord og øst til vest. Det er egentlig det viktigste av alle spørsmål. For det er bare 4% av den norske befolkning som går i kirken, en eller annen kirke eller bedehuset hver søndag. Noen sier det litt mindre enn det. Og det er 600 000-900 000 i Norge som ber og leser i Bibelen regelmessig. Bare en tredjedel av de går på noen møter. De andre de stiller til, kanskje til dåpen, kanskje til konfirmasjonen, kanskje til bryllupet, og de aller fleste stiller til begravelsen. Sånn er livet vårt ordnet. Men vi trenger vekkelse i Norge. Og det sies at det bare 44% i Norge som tror på Gud. Det var en gallup i Aftenposten nylig. Og at 30% av de som er medlem av Den norske kirke bekjenner seg som ateister. Det var en gallup i Aftenposten. Jeg tror disse tallene er litt misvisende, men de gir en pekepinn. Vi trenger vekkelse i Norge. I Russland så har det hele snudd. Det viser at det kan bli vekkelse i Norge. Hør her. Russland var et ateistisk land. Alle de som drev søndagsskole, de endte rett inn oppe i fengselet og i gulagsystemet. Jødene som drev hebraisk kurs, selv det var forbudt.
det var også rett til Gulag. De var refuseniks. De prøvde å nekte visse ting av det sovjetiske tvangssystemet. Og folk sa, sånn blir det alltid, sa folk. Avisen sa, sånn blir det alltid. Ingen kan gjøre noe med det kommunistiske sovjetsystemet. Det var bare noen få som ba for Russland og smuglet, ba om vekkelse og smuglet bibler inn til Russland. De sa, Russland skal bli forandret. Alle lo selvsagt av de. Og de smuglet inn bibler, og det var ikke helt ufarlig. Men de fikk inn en masse bibler. Og så falt muren i 1989. På 15 år så gikk religionsstatistikken i Russland fra at det var 9% som trodde på Gud, når du hadde en meningsmåling, til at det var 90% som trodde på Gud. Og det var vekkelse over hele Russland. Snakk med Steinar Harila og hans misjon om hvordan det er vekkelse i fengsler, vekkelse blant gatebarn, vekkelse i landsbyene, overalt hvor Harila bygger sitt arbeid. Det er vekkelse, vekkelse, vekkelse. Kan det samme skje i Norge? Svaret ja. Det kan skje i Norge. Men vi må gjøre det samme her. Vi må be for det. I tro. Selv om alle ler sånn som da vi ba for Russland, og det ble inntatt og gikk fra 9% som trodde på Gud, og 90% som trodde på Gud, og 90% ateister, til bare 11% til 10% ateister i dag. Så det snudde helt. Da må vi gå for det. Da må vi be for det. Da må vi innstille oss på det. Vi må ikke si at Norge vil bare bli verre og verre og verre. For det stemmer ikke med fakta. Det største landet i Europa, det har nå det som var ateistisk, det har nå den høyeste prosenten som tror på Gud. Russland konkurrerer til og med Amerika i gudstro-statistikk. Da blir det også viktig med vekkelseskampanjer. Hvis vi leser Bibelen, så ser vi i apostelgjerningene at det er to ting Gud bygger kristentro gjennom. Det ene er menigheten. Menigheten er helt grunnleggende. Menigheten er viktig. Pastoren og menigheten, det er landets viktigste folk og instans. Hvis du vil vite det, så finnes det en bok som beviser at alle som går i en menighet en gang i uken eller mer, de er lykkeligere, de har lengre helse, de lever bedre, de ser mer opera, de er mer kulturelt interesserte, og de gir mer også til ikke-kristne formål. Boken er skrevet av Amerikas mest berømte religionssosiolog Rodney Stark, og heter Amerikas velsignelse. Og pastoren og menighetene er Norges velsignelse. Gjør alt mye bedre. Det viser offentlig statistikk. Det andre som trengs hvis vi skal ha vekkelse i et land, det er den offentlige kampanje. Det leser du i Apostelgjerningen 17. Altså menigheten i Apostelgjerningen 2, offentlige kampanjer i Apostelgjerningen 17. Og nå er vi tilbake igjen i den offentlige kampanjen. Billy Graham var på Ullevål i 55 og i 78. Nå har vi hatt en 30 års stillstand for den offentlige kampanjen. Men nå er den tilbake igjen. Når Will Graham kommer til Norge i juni, og det blir møte i 5 byer, vi ber for vekkelse, og alle tar en med på møtet. Det er Broder Andreas-metoden til Graham-organisasjonen. Og så har vi Telenor Arena, akkurat nå, med Maldonado. Og 5000 mennesker kommer, og vekkelsen er tilbake i Oslo. Vil du lese mer om dette, så se på denne kanalen. Og så bestill, om du vil lese om Israel og vekkelse og Gud kan og det nytter, et gratis abonnement for sommeren på 5 uker på 55 92 2900 av Norge i dag. 55 92 2900. Og Gud velsigne deg som ser på.